Udemokratisk, vinglete, løftebryter, det har bare vært noen av beskrivelsene av hvordan partileder Knut Arild Hareide har ledet prosessen for Kristelig Folkeparti på veien til å velge side i politikken. I september sa han at KrF bør undersøke mulighetene for å samarbeide med Arbeiderpartiet og Senterpartiet, et veivalg som skal avgjøres på partiets landsmøte om to uker. Motstand mot et samarbeid til Venstre er én ting, men den skarpe kritikken mot Hareides prosess er for lettvint, skriver du i en post på Facebook i dag. Tidligere KrF-leder Valgerd Svarstad Haugland, nå også fylkesmann i Oslo og Akershus, men det er ikke derfor du er her. Hva er det som er blitt sagt som fikk deg til å skrive dette? Det som virkelig terga meg i dag morges, det var faktisk en Facebook-oppdatering til Leila Dovøy. En dame som jeg ser som en god venn, og som har vært en aktiv KrF-er i mange år. Hun skrev at hun helst ville partiet skulle gå til Høyre. Det legger meg ikke opp i, og det overrasker for så vidt heller ikke så voldsomt. Men når hun skriver om prosessen, dette er en prosess som Knut Arild Hareide står sammen med Kjell Ingolf og Olaug om. Og det er de, altså nestlederne? Nestlederne i hvert fall. Og det er både Kjell Ingolf og Olaug og Knut Arild trenger nå, det er faktisk oppbacking på en prosess som skal leie fram til et vedtak. Og alle som har fulgt med i debatten den siste tida, har jo sett at Knut Arild Hareide har sagt at vi må ta et standpunkt. Vi må velge en vei. Og han har hatt landsstyretaler der han har sagt vi skal ta et standpunkt til høsten. Så alle som har fulgt litt med, har skjønt at han ønsker en brei prosess om hva valg de skal ta. Det du sier er altså at det som han har sagt har vært så forutsigbart at det ikke er grunnlag for å kritisere selve prosessen. Nei, altså standpunktet hans kom sikkert overraskende på mange. Det ser jo jeg også, men prosessen fram, den har vært grundig. Nå reiser de rundt to og to, slik at begge to skal få lov til å forfekte sitt syn. Og jeg synes da at partiledelsen oppfører seg forbilledlig i forhold til den prosessen som skal leie fram til et landsmøtevedtak i november. Hva mistenker du ligger bak kritikken mot prosessen som mange har kommet med? Nei, jeg har jo en del år i lederposisjoner. Jeg har ledet en del omorganiseringsprosesser. Og jeg opplever, jeg har alltid opplevd at når folk er uenige med meg i den konklusjonen jeg er nødt til å trekke, så begynner de å klage på prosessen. Det tror jeg neste taler, Anne Rød Reit, kan faktisk understreke. Han tok over som kirkeverge etter meg, og der setter jeg i gang en stor prosess. Og de som var uenige med meg, de klagde på prosessen når de ikke hadde argumenter nok imot. Og det er slike ting jeg tenker en skal holde seg god for å ta prosessen. Jeg er veldig tydelig på at jeg sier ikke hva jeg mener selv. Jeg er også veldig tydelig på at jeg skjønner at folk har forskjellige standpunkt. Men Knut Arild har gjennom mange veker opplevd å bli kallet både vinglete og svak. Og hva vei vil han gå? Og liksom de har etterlyst. Og så har han gjennom lang tid kommet fram til et standpunkt som han kommer. Og så, når man er uenig i standpunktet hans, så er det prosessen som er gal. Okay. Jeg skal vedde på at hvis Leila hadde vært enig i Knut Arild sin standpunkt, så hadde hun ikke sagt noe ting om prosessen. Det er mye intern jargong og fornavn her. Ja. Du er allerede introdusert da, Robert Wright. Du er altså KrF-medlem og kirkeverge i Oslo. Har hatt mange verv i partiet og vært kritisk til nettopp prosessen. Hva sier du da om at dette er en lettvint kritikk som egentlig bunner i noe annet? Nei, jeg mener at det er helt feil det som blir sagt. Dette kommer som en meget klar overraskelse. At partiet og partilederne har vært utydelig på veivalg, ja, det er vi enige om, og det er jo det som var kritikken før valget. Og så skal vi altså nå, ett år inn i perioden, plutselig starte en prosess. Den burde komme før valget, eller eventuelt om et par år. Og det som er spesielt er jo at prosessen er ikke forberedt. Den er ikke forberedt. Det er ganske spesielt når vi får vite at de nestlederne ikke visste om dette før dagen før. Stortingsgruppen har ikke vært med på prosessen, og så plutselig kommer dette, og det snakkes om at det skal være en intern prosess. Jeg oppfatter jo egentlig at når det går ut sånn som det går ut, så er det også med på å kneble prosessen og si at de som mener noe om prosessen, nei, de bør tie. Det går ikke. Men bare for lov å si at det at ikke nestlederne visste om standpunktet hans, det tror ikke jeg er sant, men det
det nå så. Om prosessen? Hvis de hadde jo lagt opp en prosess i forhold til å skulle reise i laget, rundt omkring i Norge, men jeg vet ikke hvor aktiv du er i KrF, om du har noe verv eller noe sånt der lenger, men om du er passiv mening sånn som oss. Slik at vi som er passive medlemmer, vi leser jo aviser, og vi hører hva som blir sagt. Og vi så det er ikke det at du har en hotline inntil Hareide, og har skjønt mer av hvilken vei det bar enn andre? Jeg hadde ingen kontakt med han før han gikk ut med om dette her. Men jeg har snakket med han etterpå, jeg traff han under stortingsåpning. Poenget mitt er egentlig at det er klart at argumentene våre er også vinklet av hva vi egentlig mener. Ta noe annet, for det er jo egentlig prosessen i forhold til hvordan denne prosessen kjøres. Altså, dette er jo ikke noen vanlig prosess. Det er altså et lite parti som skal ta et oppgjør med seg selv og finne ut hvor man skal. Men så legger man altså en prosess som er så åpen i hele sin struktur, at vi altså kan, med hjelp av kanskje folk som ikke engang er medlem av partier, velte en regjering. Det er ganske spesielt.